Fjøra-trener Knut Almås, det blir 6-0-seier hjemme mot Årdal FK. Hvordan var kampen? Ja, nei, det er skåret 6 mål og holdt nullen. Det må vi være veldig fornøyde med. Og, en del av målet, det er høy klasse, spesielt 3-målet. Det er tatt ut av læreboka. Hva er det som fungerer så bra i dag? Nei, vi er på da. Vi er aggressive i presset, og vi har stor bevegelse, og vi leter ballen gjøre arbeidet. Og det fortet kunne ha vært mer også. 10-0 nå på to kamper. Dette er solid. Ja, vi har fått en god start nå i høst, ser de borti fra Strynkampen. Nå er det fokus på 1-1 kamp fremover, så får vi telle opp til slutt hvor mange poeng det blir. Nå er det bortekamp mot Vik, et lag som de slo solid i vår. Hvordan ser du på den oppgaven? Det blir helt sikkert en tøff kamp å møte Vik på bortebane. Det er ikke noen enkel oppgave. Det blir helt sikkert en kamp som blir høy temperatur, mye dueller, og så det blir en vanskelig kamp. Hvordan er troppen per dags dato med tanke på skader? Thomas Ness er jo ikke med i dag. Vi har en brei og god stall, og en ser jo da at vi slipper jo til alle spillerne. Achan Mann er i aksjon og gjør en veldig god jobb, og de kommer inn og står på og viser hva gode fotballspillere de er da. Nå ser det ut som dette går mot et opprykk, og tror du at det er mulig å ha to lag i Sogndalsregionen i norske tippingligaen? I tillegg så er jo også Sogndal 2 der. Nå får vi å telle opp til slutt, og jeg har vært med i fotball i så mange år at jeg vet at det er knallhard jobbing som må til, og vi må ta en og en kamp om gangen. Og hvis det viser seg at vi rykker opp, så tror jeg nok da at det skal være mulig å ha to tredivisjonslag i året fremover.